Da jeg kommer frem, og det lyser rødt på kontoret til Truls. Vi får forstyrre for det. Hei alle sammen, og velkommen til en videovlogg. Jeg ute og går tur med min hund Soya, og det kaldt. Det må jeg si, jeg har tatt på litt hette, eller dobbelt hette for den skyld. Men vi skal gå tur vi i parken, skal vi ikke det, Soya? Ja, så da får dere være med på min dagrutine, så når jeg går tur med Soya. Er det Pia der borte? Nei, så er det Pia som er borte da, Soya. Kom da! Har vi gått en liten runde i parken, nå blir det hjem og ja, kanskje ta og lete etter noen kabler til en capture car som jeg skal ta levere til Truls, fordi han trengte en capture car, og jeg har jo liggende en capture car, en gammel capture car som jeg brukte før, som jeg ikke har lenger nå, eller har ikke bruk for den heter det kanskje. Og ettersom jeg har kjøpt meg en Elgato HD 60 Pro, som en fysisk capture card som setter inn i PC-en, så har jeg jo ikke bruk for den der gamle capture carden mitt. Så får vi hele... Åh, den her hette her var jo veldig irriterende, sånn. Og derfor tenker jeg sånn at hvorfor ikke gi den bort til Truls, fordi han trenger capture card, og da kan man gi den bort. Skal du være med på det, Soya, eller? Se, Soya er der borte. Hæ? Skal du snuse bare du, Soya? Hæ? Kan det? Så da blir det å dra hjem, og så blir det kanskje å ta og redigere. Da har vi kommet oss inn, og det er skikkelig kald på hendene. Så det spørsmålet, skal jeg ta og spille litt Destiny? Eller skal jeg sitte og redigere? Jeg litt usikker, men vi får se. Kan være det jeg tar og redigerer slik at jeg har en video som kommer ut i morgen, som en Pokémon Go. Men slik ser det i hvert fall ut når jeg ikke har gjort noe med PC-en. Det ser jo slik ut da. Jeg har jo allerede laget en video som kommer ut. Så har jeg laget en thumbnail, så der ligger jo egentlig prosjektet og sånne ting. Så har vi jo egentlig Destiny her. Men ettersom at vi ikke skal spille noen Destiny akkurat nå, så bytter vi over til... ja, vi bytter meg nå bare over til hovedskjermen egentlig. Så må man ha en oppå handbrake. Handbrake er jo et program som konverter filen min da. Så ettersom vi skal ha, skal vi se, 1 av 2. Har vi også 1 av 2 der. Jeg lurer på om jeg faktisk har konverter. Ja, det har jeg konverter. Du ser 1 av 2 der, så ser du at jeg allerede har konverter. Da tenkte jeg at jeg bare putter de inn i prosjektet, så kan vi begynne å redigere. For når man åpner opp Premiere, så har jeg alltid et preset som heter Pokémon Go Clean. Det vil si egentlig at det er en ganske clean, som jeg ser. Allerede her har jeg outroen min. Så det jeg gjør er, nå har ikke jeg... Ups! Det jeg da gjør er at jeg tar fra den ene monitoren og mappen der da. Så putter jeg inn klippet som her. Og så må jeg ta det klippet som mobilopptaket. Så den slik. Så ettersom her en, skal vi se. Så ettersom at det her to filer, så må jeg ta og lime det inn i to filer. Så jeg jukser litt da, fordi jeg har bare en hånd nå. Så jeg tar bare og limer det inn slik, og så pleier jeg å ta outroen, og så pleier jeg å flytte outroen på slutten da, av klippet. Slik da. Det her det er jo loader, så jeg pleier å vente. Så ser du bildet er veldig flatt og grått da, men det fikser jeg jo i redigeringen, fordi det skal bli farge og sånne ting da. Men i mellomtiden da, så pleier jeg å gå inn på audio gain, og så pleier jeg å klippe denne her opp med 10. Det gjør at så å si klippet synket opp da. Nå er jeg litt usikker om audio tracken oppå her faktisk stemmer, skal vi se. Jo da, det er bra.
Så det jeg gjør da er å da dra inn mobilklippet mitt. Og så skal jeg ta og synke, for det må jo synke det. Men vi kan jo ta og plassere dette i mellomtida. Da pleier jeg å plassere det med 88, er det der vi pleier? Sånn, 88 cirka. Vi får sjekke om det var det. Ja, 88 er en ganske fin, fin en. Så jeg pleier å bare flytte det, og så pleier jeg å flytte den på side, akkurat på siden her. Og så nå synken da. Så skal vi ta synken her da. Ok, når det kommer til synk, så er det litt mer arbeid å tenke på her, fordi jeg skal sjekke om jeg klarer å fokusere på den. Det er litt vanskelig å se. Uansett, synken er jo her, ikke sant? Så jeg pleier alltid å gjøre sånn. Trøyparken, episode 2, synk 1. Den lille klikket her er jo synk, ikke sant? Så da må jeg jo treffe den cirka der. Så må vi ta og mute det andre, så må vi se hvor synken mobiltelefonen er. Episode 2, synk 1. Så den er sånn cirka der. Cirka pluss og minus. Tenker at hvis vi da sletter de her sånn her. Og så tar vi og mover dette klippet over dit. Så hvis vi nå myter opp alle trackene nå, så skal den være i synk. Ja, velkommen til en ny pop-up. Hei alle sammen, velkommen til en pop-up. Så det er synk. Så slik synker jeg mine videoer. Da var videoen redigert, og slik ser det ut. Så sånn ser det ut, ja. Sånn her ser det ut med farger da. Og hvis du ønsker å se den uten farger, så kan vi gjøre slik, så kan du se forskjellen. Så det er stor forskjell mellom med farge, uten farge, altså med farge, uten farge, med farge. Nå blir det egentlig å vurdere å dra ut for å kjøpe den her, så det er til mikrofonen min, sånn at dere slipper å blåse så veldig mye. Så det er å vurdere å dra ut og kjøpe det. Og så får vi se om vi tar og drar en tur opp til Truls for å da levere en capture card da. Så det er her borte, her står det capture cardet. Han skal jo få denne her. Oi, oi, jeg håper jeg skrubler. Den her skal han få av meg. Jeg bruker jo ikke den her lenger. Men jeg tenker at i hvert fall at han har bruk for den. Men nå driver jeg og leter etter lening da. Jeg finner jo ikke lening på den. Altså det er en sånn der, hva heter det, en strømkabel da. Hvis den skal hete, det heter bare, men jeg finner den ikke. Så jeg tar ta og leter litt, og så får vi se om vi faktisk, ja, får finner den da. For jeg håper bare jeg finner den. Ja, da tenkte jeg å dra ut for å kjøpe en sånn dead cat, som det heter. Og det er en sånn vindbeskyttelse for mikrofonen. Så skal vi ned til byen, til Skandinavefoto, som det heter. Jeg kaller det egentlig fotovideo, er det jeg ikke kaller det. For det heter det før, men nå har det jo byttet navn til Skandinavefoto, så jeg tenker egentlig at vi får dra da. Jeg har jo med, jeg tror jeg har med bankkort, ja. Så har jeg med mobil. Det er viktig, så vi har nøkler. Da har vi kommet oss ut, og det er fortsatt kaldt, ettersom at jeg var ute i sted med soya. Det blir kanskje litt sånn rar klipping, men det kom litt brått på hva jeg skulle i dag da. Men sånn er det. Er det, hvem er det som ser her borte? Er det Markus? Nei, det var ikke Markus. Men vi skal ta bussen. Jeg går en liten annen rute nå, fordi jeg tenker at hvorfor ikke ta og gå til butikken først, før jeg tar og tar bussen. Fordi jeg må ha noe i butikken. Da får jeg dra til butikken, og det er ikke så langt til holdeplassen derfra, så det blir bra. Kommer til busstasjonen, og klokken er, skal jeg se, ja, 12.16, så tenker jeg at bussen kommer snart. Skal ta og kjøpe en billett, skal vi se. Zone 1, 32 kroner, det er dyrt, det er dyrt. Nei, det er ikke så dyrt, men det er dyrt nok da.
bedre å betale 32 kroner enn å betale bare 1200 kroner hvis du får bot. Det dyrt, det. Får se hvordan det skjer på Instagram, da. Ikke skjedd så veldig mye på Instagram. Vi får ta og... Nei. Lukke der. Så får vi bare vente på bussen, fordi... Jeg tror jeg bare må inn på bussen, fordi nå begynner jeg å fryse på hendene mine igjen, da. Så, ja, ja. Vi får klippe over til etter bussen kommer. Ja, vi har gått av bussen, og vi nede i byen. Det mye, mye bråk og mye støy nå, som dere sikkert hører. Men jeg skal ta og fikse, som jeg sa, en sånn der vindbeskyttelse på mikrofonen. Det kalles en Dedicat. Det egentlig for å dempe vinden og sånt, da. Så da får vi gå. Vi går jo egentlig forbi, hva heter det, Space World nå snart, og Mac, da. Mac-butikken, Humac, det er det. Nei. Det heter bare Mac. Jeg litt usikker. Men nei, det her vi finner ut av det. Så vi får bare gå og så får det være med på turen, hva faen. I butikken og kjøpt, eller fotobutikken, kjøpt en sånn den. Skal vi se? Ja, sånn ser den ut. Det er vindbeskyttelse. Nå skal det bli litt bedre lyd, da. Nå har jeg ikke satt det på den, men det skal bli bedre lyd. Så da blir det hjem. Så blir det å ta ut noe å spise til middag i dag. Og så skal vi dra opp til Nordic Screen for å levere noe til Truls, da. Så det blir en sånn reisedag, litt fram i bakken og sånne ting. Og det blir bra. Så da blir det å ta bussen hjem. Jeg tror ikke bussen gikk. Jeg vil se. For det er 54-bussen. Og bussen kommer om... Jeg har 13 minutter på meg, skjønner du. Det er fordi bussbilletten går snart ut, da. Skal vi se. Tomsagen 31. Nei, da kommer den om forhåpentligvis innen 4 minutter. Nei, nei. Da er 13.15. Det er jo lenge til, da. Det er 15 minutter til, jeg. Ok, da har man gått av bussen. Vindbeskyttelsen er på, så det skal være bedre lyd nå. Forholdsvis hvis det blåser, eller om det kommer biler og sånne ting. Så nå blir det hjem, hente capture-karet, dra opp til Truls, dra hjem, spise, slappe av, spille Destiny, eller kanskje Minecraft, vi får se. Kanskje jeg tar stream, hvem vet det heller. Det finner man fort ut. Dagen startet med at jeg hadde tenkt, oi, nå skal vi vlogge at jeg går tur med Soy og kanskje hjem og redigere litt. Jeg er litt usikker hvordan jeg klipper dette her, fordi når dere ser dette her, så har jeg allerede klippet det. Men når jeg filmer dette her, så er jo det fortsatt råformat. Det er jo fortsatt grått. For dere, hvis dere ser nå, så er bildet veldig, veldig grått. Det er sånn min originalfil ut fra kameraet ser ut. Så da er det hjem og da fikser litt på lys, litt på farger og litt sånne ting. Nå har jeg heldigvis en preset på det, og... legger jeg på den prissetten slik, så ser du da hvordan det ser ut etter behandling. Det er jo stor forskjell mellom slik og slik, ikke sant? Det gir liksom mer dybde i bildet. Men, sånn er det. Så det bruker litt ekstra tid og bare det, og så er det jo det å høre på lyden, klippe bort det som ikke er interessant, og så er det det å ha det med som er interessant. Så det tar litt tid å lage en video, det gjør det. Men jeg koser meg, det gjør jeg. Litt usikker, men Truls, han hadde jo kanskje noen leninger. For jeg mangler jo en strømkabel til capture-kabelet mitt, sånn at Truls skal få av meg.
Men jeg tenker slik at hvorfor ikke ta og ja, lett da, men jeg vurderer å dra opp på loftet, fordi jeg mangler jo den ledningen bak der. Men jeg er litt usikker om Truls. Om Truls har en sånn ledning da. Det er jo en annen ting. I verste fall så kan han kanskje finne ut hvordan ledningen er, så kan han sikkert skaffe det selv. Nei, nei, jeg fant den ikke, så derfor tenkte jeg bare å dra til Nordic Screen da, for å levere den til Truls. Nå sitter hjelmen litt rart på, men det skal vel gå greit det. Man passer litt på hvor man kjører, for jeg kjører på Ninebot nå. Og vi får se, jeg har fått veldig mange spørsmål på den nye Q&A-en. Eller spør Kasper, som jeg hadde kalt serien. Det er veldig hyggelig at folk er aktive. Og det er, nå blåser litt, jeg beklager for det. Men det er sånn, mange har lurt på om jeg kopierer Truls. Det gjør jeg ikke, altså mange kanskje tror det, for det heter spør Truls eller spør Kasper. Men jeg gjør jo ikke det. Jeg svarer mer på ærlige spørsmål, det vet jeg. Vi får ta og kjøre fort inn her, for det kommer en buss. Så vi fikk i hvert fall svar på det. Nå er det jo så klart ikke alle som er vant til at man blogger. Så det er jo det er noe jeg blir tøffere og tøffere for hver gang jeg tar et kamera rett mot ansiktet uten å bare snakke til kamera. Ja, det skjønner jeg litt kaldt. Ingen biler, kjekt. Det var en bil her, ja. Skal vi kjøre litt fort da. Men i hvert fall, vi har vært i Nordic Screen, så får dere bare være med på turen opp dit også. Da har jeg kommet frem, og det lyser rødt på kontoret til Truls. Vi får forstyrre dem for det, så ser vi hva de driver med. Tror de sitter og redigerer. Å, dæven, se på det her. Her er det stor forandring her. Hva har skjedd her, Henry? Jeg har tatt over kontoret. Har du tatt over kontoret? Kontoret. Hva synes du om det, Truls? Jeg liker det ikke. Få han ut. Men jeg må innrømme det, jeg ser jo bare komme inn her, det er sånn å komme inn til sånn der TV-produksjonsklippestudio liksom. Se på dette her, gutter og jenter. Det er sykest det, se på bakgrunnen min, det er liksom sånn, det er noe sånn skap og står noe kamera, sånn. Det ser ut som vi sitter på bakrommet til TV 2 liksom. Og så ser det så stort ut. Ja, det ser mye større ut enn når han blir der og der. Da. Trodde du i hvert fall det, ja. Så hva holder du på med da? Jeg driver bare stalker videoene dine, så... Ja, det gjør det. Ja, jeg hørte at jeg var med på den liksom, så det var en lille kvalitet der inne. Ja, videoen ble jo mye mer populær når du kom inn. Jeg har fått PlayStation VR da. Ja, det, jeg så det. Wow. Så jeg skal få prøve det snart. Det må vi få mekka. Eller vi skal få prøve det. Åh. Du får så kommentere på meg mens vi spiller, Henrik. Mens jeg spiller. Hva VR? Når jeg spiller VR og du spiller VR, så du kommenterer på hverandre. Da blir shoutcasting. Åh, jeg har alltid drømt om å shoutcast, ass. Nei, se vi Truls, han holder på å sparke veggen, han bommet akkurat. Nei, så spennende du. Så veis du å snakke. Det er jobbsimulator inni der. Hæ? Jobbsimulator. Nei. For å keys for noen sånne jobbsimulator med move-kontrollere. Oh god, ja. Da er jeg ferdig for i dag. Har vært og gått ned i byen, har gått tur med Soya, levert noe til Truls, og snakket litt med folk på Nordic Screens. Og nå tenkte jeg egentlig bare dra hjem og slappe av, så jeg tenkte å avslutte episoden for i dag. Jeg håper dere likte videoen. Hvis du gjorde det, ta og like videoen eller hashtag tommel opp. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er noe du lurer på. Og ikke glem å abonnere hvis du ikke har gjort det, for det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi. Ha det bra.